Nå står vi på noe av det mest kostbare materialet kunstnere og arkitekter har og kan bruke i arbeidene sine. Nemlig marmor! Det kommer to episoder her fra Italia. I den ene skal vi møte en av Norges mest anerkjente billedhuggere, Håkon Fagerås, for han bor og arbeider delvis her og i Oslo. Og så skal vi faktisk lære om hvordan marmor blir brukt i dag i samtidskunsten. Men først, i denne episoden, så skal du få lære om marmor og hvordan den har blitt brukt i kunst- og arkitekturhistorien. Er vi klar? We are ready! I 2000 år har det blitt hentet ut marmor her fra fjellet i Toskana. Det som er ekstra spesielt med marmorfjellet her, og marmor som de henter ut her i Carrara, er at hele fjellet er bare hvit marmor. Det er ingen andre bergarter eller typesteiner eller andre farger av marmoren. Det er bare pure hvit marmor. Og det er den beste marmoren i hele verden. Det finnes jo selvfølgelig marmorgruver overalt. Spesielt Kina tar opp kampen med Italia her, men den beste kvaliteten finner du altså her. Tingen er at du klarer ikke engang å knekke en liten bit med fingrene dine engang. Helt, helt kompakt. Fordi at alt her er hvit marmor, så betyr jo det også da at alt avfallet rundt, altså det grå, det grumsete brune der, alt det er egentlig bare marmoravfall. Og så knuser de også opp marmor og bygger veiene som vi kjører på. Så absolutt alt er marmor da. Men Ingeborg, nå står vi her. Ja. Og vi har reist hele veien fra Norge. Ja. Men vet vi egentlig hva marmor er? Ja, altså marmor det er en krystallisert karbonatbergart som blir til ved en omkrystallisering av kalksteiner. Og marmor består oftest av mineralet kalsitt, men kan også inneholde det som heter dolomitt og kalles da for dolomittmarmor. For å være førsteklasses marmor, så må den være fri for jernsulfider, fri for sprekker, og den må ha en tett og ikke-porøs struktur for å være holdbar i friluft. Men det er altså her i Toskana, ved byen Carrara, at verdens mest kjente og største marmorfelt ligger. Og i dette området så finnes det mer enn 600 gruver for marmor, og selv om ikke alle gruvene er i drift, så har området her levert mer marmor enn noe andre områder i hele verden. Oh my god! Opp gjennom kunst- og arkitekturhistorien har marmor vært svært ettertraktet. Og under antikken, ca. 450 år før Kristus, så skapte grekerne en rekke detaljerte skulpturer i marmor, men også søyler, som jo var en viktig del av den klassiske greske arkitekturen. Etter hvert så begynte romerne å kopiere den greske arkitekturen og skulpturene. Du har kanskje hørt om landemerker som Pantheon i Roma, bygget rundt 100 år etter Kristus. Og sånn holdt de det gående her i Sør-Europa, helt til middelalderen på ca. 500-tallet, hvor stein og marmor ble hovedsakelig brukt til å lage katedraler, universitet og slott. Så kom renessansen på ca. 1400-tallet med en gjenopplivning av de klassiske stiler og teknikker, og her briljerte spesielt kunstneren Michelangelo og Donatello innen skulptur og marmor. Og så kom barokken på tidlig 1700-tallet, hvor verkene ble mye mer detaljert. Det kom også en rekke utsmykninger i det offentlige rom, som fontener, trapper, gårdsrom og palasser. Marmor var faktisk mer etterspurt under barokken enn noen andre perioder i europeisk arkitekturhistorie. Men marmor er jo også fremdeles den dag i dag svært ettertraktet. Tørsten på marmor har på mange måter utviklet seg og vokst i takt med økt velferd og levestandard verden over, spesielt med en økende middelklasse i Asia. Marmor er i dag derfor også mye brukt til for eksempel benkeplater og fliser på bad og kjøkken. Det er litt vanskelig å fange dimensjonene på kamera her.
massivt, massivt spektakulært. Jeg håper jeg klarer det, noe som noenlunde. Var det ikke 28 kilometer bred og 9 kilometer, nei, 28 kilometer lang og 9 kilometer bred fjellrekke med hvit marmor? Og opp til 2000 meter over havet strekker disse marmorfjellene seg. Så det... Ok, de har ganske mye å ta av. Ja. Kanskje det ikke er så stort problem likevel? Nei. Nei, for vi har jo snakket litt om det, sånn at det ser ut som sår i naturen, ja. Og er dette etisk? Det skal vi faktisk snakke litt med Håkon om, hva han tenker rundt det. Det blir spennende. Mm. Og så er jo ikke kommunen at dette er jo et område som har en lang historie. Befolkningen rundt i Karra er jo her mye på grunn av marmoren. Mm. Så det er jo en sånn blanding av liksom sårhet og etiske spørsmål, men også historie og eleganse og overdådighet. Liksom de ordene jeg tenker på. Når jeg, hva tenker du? Majestetisk. Ja. Spektakulært. Jeg må gå og filme. Ja. Det er så gøy hvordan de bruker marmoren til alt mulig. Ja, det hadde vært veldig dyrt hvis vi skulle kjørte opp noen annen type stein. Man er sånn, man tager hva man haver. Er det ikke det de sier? Kan vi si at Italia byr på naturopplevelser? Ja. Solen er på vei ned. Men jeg vil bare si tusen takk for at du så på, og for at du har fulgt med. Og selvfølgelig til alle som abonnerer på kunst.no. Det er jo dere som gjør det mulig for oss å lage sånne videoer. Og formidle kunst, kunsthistorie, formidle Håkon, formidle marmor. Så tusen takk for det. Husk å følge oss på YouTube, Instagram og Facebook. Vi ses!